Morokulien ligger på riksgrensen mellom Norge og Sverige. Navnet Morokulien kommer av det norske moro og det svenske kul, som har samme betydning. Plassen fikk sitt navn i forbindelse med et radioprogram i 1959, ledet av Lennart Hyland fra Sverige og Randi Kolstad fra Norge. I 1914 ble et 18 meter høyt granittmonument reist for å markere 100 år med fred mellom Norge og Sverige. Fredsmonumentet består av to søyler, en på hver side av grenselinjen, men med felles fundament. På toppen står to figurer som holder hverandre i hendene på tvers av grensen. Samme uke som monumentet ble reist, brøt Første verdenskrig ut. Under 2. verdenskrig var fredsplassen det eneste sted der svensk-norske par kunne gifte seg. Dette er verdens korteste bro mellom to land. Grensesteinen fra 1754 har bokstavene til det dansk-norske kong Fredrik den 5. På norsk side og kong Adolf Fredrik på svensk side. Midt i grensegata mellom Norge og Sverige er det reist et infosenter. Denne bygningen er antagelig den eneste i verden som har en nasjonsgrense markert tvers igjennom gulv og tak. Festningsanlegget ligger majestetisk til med utsikt over byen og ned mot Glomma. Festningen stod ferdig i 1689 og er orientert mot Sverige. Den ble anlagt ved veien fra Värmland til Kristiania, en viktig fremrykningsvei ved en eventuell invasjon av Norge. I 1808 rykket svenske soldater frem til Glomma, og i perioden 1808-14 var det flere slag i grenseområdene. Festningen var en sentral del av forsvarsplanene for Norge og fungerte som hovedforsyningsbase for de norske styrkene gjennom hele denne krigen. Festningen er også sentral i forsvarsplanene fra 1905, og det ble bygget flere fort i nærheten. Etter Karlstad-forliket ble det opprettet en demilitarisert zone langs grensen, og de fleste anleggene her ble nedlagt. Kongsvinger hadde imidlertid historisk verdi og fikk stå, men det ble lagt sterke restriksjoner på bruken. I april 1940 kapitulerte festningen uten kamp. Etter frigjøringen i 1945 og frem til juni 1946 ble festningen brukt til internering av nordmenn dømt for landssvik. Artilleriets befalsskole og senere Akershus heimevernsdistrikt har også hatt tilhold her. Den militære aktivitet ble nedlagt sommeren 2005, og festningen er nå museum, hotell og restaurant. Midt inne i skogen ligger Svullrya, den norske finnskogens sentrum. Her ligger Finnskogen kro og motell, som er Norges største håndlaftete bygg i sibirsk lerk. Alpakkaer, lamaer, geiter, villsauer, ender med mere ruster fredelig omkring på anlegget. Grue Finnskog kirke er en langkirke fra 1886. Byggverket er i tre, og kirken har 340 sitteplasser. I januar 1948 falt deler av kirken sammen på grunn av store snemengder. Kun tårnet og den bakre delen av kirken sto igjen. Men kirken ble gjenreist og innviet på ny i 1950. Ved kirken står en minnebauta over Carl Axel Gottlund, skogfinnenes apostel. Finnetunet er et museum for finnekulturen i Solør, etter den finske innvandringen til grensetraktene mellom Solør og Värmland tidlig på 1600-tallet. Museet ligger like ved elven Rotna og består av 13 bygninger. Åsta Holt museet er en del av Norsk Skogfinsk museum og er åpent for publikum om sommeren. Åsta Holt Vestlien, som levde fra 1904 til 1999, var en norsk forfatter kjent for flere romaner om finner som innvandret til Finnskogen. Gravberget kirke fra 1955 er formet som et grantre og er en slags moderne stavkirke. Kirken er en gave fra Borregaard AS til befolkningen i bygda Gravberget.
Borgård Skoger eier omtrent all skog i området, og de fleste som bodde i Gravberget jobbet for firma. Kirken av Life Magazine kåret til ett av de 10 mest særpregete kirkebygg i verden. Kirkens arkitekt Magnus Paulsson, som kanskje mest kjent for å ha tegnet Oslo Rådhus. Han sa følgende om kirken. I sitt uttrykk skal det være noe opphøyet over et gudshus, for innerst inne bærer det i seg alle tiders og slekters drøm om en himmel. Kirken har 154 sitteplasser. Kirken spesiell på mange måter. På alteret står skulpturen Maria med barnet, laget av Arnold Haugland. Slike Madonna-figurer vanlig i katolske kirker, men Gravberget kirke skal være eneste lutherske kirke med et slikt symbol på alteret. Selve kirkerommet ble muntert utsmykket av de to nyutdannede kunstnerne, Torstein Rittun og Dag Frogner. Et av maleriene forestiller en Kristusfigur med en himmelvelvning som bakgrunn. Det fortelles at de opprinnelig hadde malt Jesus på korset, men arkitekten likte ikke det. Han ville ikke ha noe symbol på død i kirken. Dermed ble maleriet endret til Jesus himmelfart, men med utstrakte armer som om han var korsfestet. Under krigen med Sverige i 1808 rykket den svenske oberst Gahn over grensen ved Åsnes med ca. 500 mann. På norsk side hadde oberst Staffeldt en stor norsk styrke. Ved Trangen ble det stort slag 25. april 1808. Da Gahns soldater etter hvert ikke hadde mer ammunisjon igjen, måtte de overgi seg. Det var mange døde og sårede på begge sider ved dette slaget. Den berømte kaptein Dreyer ble her dødelig såret da han ledet sine menn fra en mannshøy stubbe. Rester av stubben står ennå. På slagstedet det reist en høy bauta med informasjon om hvilke kompanier som deltok i slaget. Kaptein Dreyer døde på Sønsterud gård, som ligger like nærheten. Værnsted, der han døde, blitt Grue kommunens nye storstue. Elverum ved Glomma et knutepunkt i Hedmark og på Indre Østlandet. Her var det fra gammelt av en stor festning. Den ble anlagt i 1683 av feltmarskalk Gustav Wilhelm Wedel Jarlsberg med navnet Hammersborg Skanse. I 1685 ga Kristian den 5. skansen navnet Kristianfjell festning. En ytre mur ble anlagt i 1709, men festningen ble nedlagt allerede i 1742. I årene 1811 til 1814 ble det imidlertid nedlagt et omfattende arbeid i å sette festningen og de omkringliggende skansene i stand. Etter Kiel-traktaten januar 1814 ble arbeidet kraftig påskyndet. Under felttoget i 1814 ble garnisonen forsterket med i alt 420 mann. Etter unionen med Sverige ble det kongelig ordre av 17. desember 1814 bestemt at Kristianfjell skulle nedlegges, og skytset fraktes til Kongsvinger festning. I 1815 ble festningen fraflyttet, bygningene fjernet og solgt. Etter hvert ble murene revet, for å brukes til andre murer i området. Festningen kom aldri i kamp og har aldri vært beleiret. Festningen har mange ganger i årene etter 1814 blitt benyttet i forbindelse med feiring av nasjonaldagen. Det var under salutering 17. mai 1840 at Elverums første ordfører, Hans Øvergård, ble drept. I 1930-årene ble det satt i gang restaureringsarbeider, og området ble ryddet som parkområde. Murene etter de forskjellige bygningene ble markert for å vise hvor de hadde stått. I 1964 ble kommunens vanntårn anlagt på toppen av festningen, og restene etter det gamle tårnet revet. I dag det tre bautaer på Kristianfjell. En for ordfører Øvregård, en for fallende fra 1808 til 1814, og en for fallende 1940 til 1945.